Kongeparet avsluttet i ettermiddag sitt USA-opphold i den norske sjømannskirken i New York. Kong Harald og dronning Sonja møtte til kaffe og vafler og samtaler med nordmenn før avreisen til Norge. Kongeparet har vært på reise i halvannen uke, og i går kveld var det gallamiddag som markerte den mer høytidelige avslutningen. En kveld som ble innledet faktisk ikke helt uten dramatikk. En ekte amerikansk velkomst få kvartaler fra Broadway.